Ja, hjertelig velkommen til en ny utgave av Latter podcast, vel overstått påske. I dag Ronny Torsteinsen gjest hos oss. Velkommen, Ronny. Jo, tusen takk. For de som ikke kjenner deg, hvem du? Ronny fra Stjørdal, bruker jeg å gå under. Det Lotto-kommunen. Det er Verdalen. Det er Verdalen, ja. De to må vi ikke blande. Stjørdal der hvor det trafikklærerskole. Ja, det stemmer. Ja, det det litt rart at jeg vet, men det vet jeg. Og Værnes. Ja. Værnes jo egentlig Stjørdal. Ok. Hvor lenge har du vært komiker? 3,5, tror jeg. Mm. Og nå du rundt i landet med soloshowet Sorry Mamma. Ja, det samme. Det din egen mor du sier unnskyld til? Ja, mest min egen mamma. Vil du røpe litt hva du har gjort galt? Nei, jeg har jo vært litt narkoman. Så må jeg si litt unnskyld for det. Litt? Og litt unnskyld? Litt unnskyld for å ha vært litt narkoman. Så det, nei, det en unnskyldning til min mamma for litt hard fortid. Det et personlig show? Ja, veldig personlig. Så det sånn skikkelig sånn sutter show. Det hyggelig. Det fint det. Ronny, hva gjør du når du ikke driver med humor? Veldig lese. Jeg spiller mye tv-spill. Du gjør det? Veldig mye tv-spill. Hva favoritten? Vi har snakket mye om tv-spill i Latter podcast. Det mange komikere som glad i tv-spill. Ja. Favoritten egentlig ikke så interessant. Det jeg har spilt de siste uka som interessant. Ok. Det veldig tid, men det et sånt spill som heter Truck Simulator, som at du kjører lastbil i USA og Kanada. Ja. Og da får du hente last. Og så skal du kjøre i 3 timer. Tre reelle timer? Ja, du skal sitte i 3 timer med tastatur. Og det liksom, det ikke noe bra spill, det er bare trær og sånn. Men hva det som skjer? Altså, kommer det monster, og hva det du skal... Nei, det ingenting. Det absolutt ingenting. Du kjører lastebil? Ja, i tre timer. Og så det som premien at når jeg kommer frem, så får jeg råd til en ny lastebil, som litt fin her. Og så kan jeg kjøre den i 3 timer. Og flott! Sånn mister du plutselig i uke. Ja, det skjønner jeg. Og du har ikke tenkt underveis, dette gir meg ikke så mye, la meg gjøre noe annet. Nei, altså, jeg skulle jo ha skjønt liksom at nå du på feil vei. Dette gjør ingenting for karrieren din eller livet ditt, du må finne noe annet. Men så langt så har jeg bare slått meg til ro med at dette det jeg skal gjøre. Du har blitt fanget av lastebilspillet. Yes. Føler du deg som en abil lastebilsjåfør da, etter å ha spilt i så mange timer? Det er å skifte yrke også. Ja. Jeg føler at jeg er ganske flink med tastene, og jeg kan blinklysregelen ganske bra. Og bra, Ronny. Vi skal gå fra lastebiltur til noen av ukas nyhetssaker. Den britiske tabloidavisa The Sun får jo stadig vekk oppmerksomhet for sine hovedoppslag og sitt litt festlige ordspill til tider. Nå har de fått oppmerksomhet fordi de for noen dager siden ba primært de kvinnelige leserne, og leserne det mange av, om å sende inn bilder av kløfta si. Det var pengepremie i potten til det fineste bildet. Det The Sun nok ikke hadde regnet med var at de fleste bildene kom fra menn som viste fram kløfta si. Hvor mye man boobs? Ja, hvorfor tror du menn plutselig hadde et ekstremt behov for å sende inn kløftbilder? Det jo diskriminering på høyt nivå. Her må jo noen slå et slag for mannekløfta. Altså tenker at det at sønn ba kvinner om å sende inn er diskriminerende? Ja. Ja. Det, jeg tenkte bare å slå et slag. Nei, jeg vet ikke. Det var vel... men det som... VG hadde jo ordnet sånn veldig stort, det var Se og Hør eller noen, som hadde ordnet sånn veldig stort, liksom, at folk har sendt inn puppebilder, og så se bildeserien. Og da tenkte jeg liksom, yes, nå skal jeg få se puppa midt i uka. Og så skrullet han ned, så er jo bare håret til mannetids. Det er lurt, du, rett og slett. Ja, og det var liksom ikke noe sånn David Hasselhoff-brøstkasse heller, det var... Det synes jeg vi skal dvelle litt ved. For nå sier du det som at David Hasselhoff-brystkassen er liksom topp 10. Ja, David Hasselhoff på 90-tallet på topp 10 sånn generelt. Ok. Den skal vi la ligge, Ronny, men jeg hører hva du sier. Har du sett bildene fra remaken av Baywatch?
Nej. Med Zac Efron. Med Zac Efron. Gör det. Zac Efron har tränat bittelitt för den rollen. Det har varit en titt. Hvis du först är glad I mannebrystkasser som jag skönjer att du är. Vi må snacka om Paul Enger. Ja. Som igen har blivit tatt I kunsttyveri, mannen som jo mest känd för att ha stjålit Skrik för många år sedan. Nå har han da blitt tatt igjen, og han har blitt tatt I tyveri på galleriet Fine Art. Hva det med denne mannen og kunsttyverier? For det første så han jo I helt feil bransje. For, han klarte jo å legge en lommeboka si. Og så det jo det første du lærer deg på tyveskolen, tyvesen. Ja, for det har du også gått. Ja, det har jeg gått. Ja. Og da var første lekse var å ha med lommeboka tilbake igjen fra jobben. Men det som enda verre da var at de fant ikke ut om tyveriet før de fant lommeboka. Jeg tenkte da, ganske dårlig vakthold når du... Og ja, der var lommeboka til Norges mest kjente kunsttyveriet. Da skjønner vi at her det... Og det jo ganske morsomt det daglig leder I Galleri Fine Art også sier I avisen... Da dette skjedde før jul så sa han når du driver Norges største galleri og finner lommeboken til Paul Enger et sted den ikke skal være så iverksetter du en nøye gjennomgang av varebeholdningen det skjønner jeg, det hadde jeg gjort også hvis jeg hadde funnet akkurat den lommeboka ja. I galleriet mitt men han har tilstått da og dermed fått straffereduksjon ja, men kan du ikke få straffereduksjon for det? Men du kan jo det for sent å tilstå Når du har noen lommeboka jeg ligger der, så kan du ikke, ja, ok, det var meg. Du kan ja, ikke få straffe. Han bare en kunstig, vi har ikke råd til å ha de sittende I fengsel I årevis, vet du. Ja, det det som vi må ha plass til Odd Neidrum og alle andre der I stedet. Norge blir satt på det internasjonale kartet igjen denne gang, ikke fordi Kygo på amerikanske hitlister, men fordi Jay-Z driver og planlegger et søksmål av norske Wimp. Et litt merkelig søksmål, Ronny, for han klager på at han betalte for mye ja. Da han kjøpte strømmetjenesten. Ikke det litt sent å tenke litt på nå? Litt sent å komme på med etterpå. Og så det han den klager på da, var at han mente at det var flere folk, eller at de som solgte tider, sa at det var flere som abonnerte på det enn det egentlig var. Ja. Det bare å logge seg inn på PC-en veldig kjapt og sjekke, tenker jeg, men... Jay-Z hadde sikkert ikke tid at han var for opptatt med Skulle kokain. Skulle tro han hadde et kobbel av advokater og andre som kunne gjøre sånt for seg. Men det at Jay-Z eventuelt da går til et søksmål mot et norsk firma, ikke det egentlig litt bra? Litt kan tøft. Vi si, som ikke har noe med det selskapet å gjøre, men... Litt tøft. Det ikke det? Føler oss litt rockefeller når Jay-Z kommer og tar Tidal. Ikke han som Tidal? Ikke han Tidal? Jo, jeg klar, vet aldri om det Tidal eller Tidal. Høres mye bedre ut på trøndersk. Tidal. Ja, det gjør det. Men da høres det ut som det et sted oppafra, der hvor du kommer fra. Ja, ja. Høres Kjørdalen, det Tidal. Enkeltmannsforetaket til Terje Tysdag. Tidal. Men vet du hva det heter? Sånn på ordentlig, det Tidal, Tidal? Jeg tror det kommer. Jeg tror det Tidal. Ja, da går vi for det. Vi går for Tidal. Det har skjedd ting som ikke hyggelige denne uken også, blant annet en flykapring. Men I kjølvannet av den flykapringen så det jo helt andre ting enn motivet til flykapreren som har fått oppmerksomhet. Nemlig en av passasjerene. Ja, det synes jeg. Det synes jeg kjempeartig, fordi at det jo en som har tatt selfie da, med den her kapreren. Og det jo veldig tøft gjort og sånn der. Og så kommer VG og skal lage en sak da, der med han som har tatt selfien. Og så skriver VG I saken at men det jo strengt tatt ikke en selfie. Som om det var liksom det viktige her, at du får ikke skryt på en selfie her, for det var sånn helt regelmessig. Det noen andre som har tatt bildet. Ja, ja, det jo ikke en selfie. Så da gikk VG hardt ut mot det. Det rart når det blir saken. Men hva tenker du om det I utgangspunktet? Altså det også, har vi blitt spikspennet gærne på grunn av sosiale medier når det plutselig greit å stille seg opp med en flykaprer og ta et bilde? Ja, tenker jeg, altså, han har tatt det til et ny nivå. Ingen som skal ta selfie med Thomas Gjertsen lenger. Nå det jo terrorister og det der som liksom nye selfie-målet. Så langt har det gått med.
Raymond Johansen har også fått oppmerksomhet av den negative sorten, fordi han jo opptatt av at vi ikke skal kjøre så mye bil. Han opptatt av miljø, men den bilen han blir kjørt rundt i selv kanskje ikke av de greiste. Det en Audi A8 med en V6-er som har 300 hester. Og dette har jo du greie på, for du jo lastebilsjåfør. Jeg lastebilsjåfør, vet du, så der har jeg peiling på. Men den har 300 hester, og den kjører med pigdekk, sånn som han mener at ingen i Oslo skal gjøre på grunn av astma og så videre. Og så sier han liksom at det på grunn av sikkerhet, da. Og da gikk han og kikket på dere kollisjonstestene, da. Og Honda Jazz, da, som en fin liten bil til 250.000 i forhold til den de kjører til 1,3 mil, den har faktisk like mange stjerner i kollisjonstesten som Audi A8, og den bruker jo mye mindre drivstoff, så jeg skjønner ikke den sikkerhetsgraden, skjønner ikke jeg helt. Du trenger 3 meter med sikkerhet når du kan kjøre. Ja, men vær et godt forbilde, da. Det blir jo en stor fuck you. Alle dere må kjøre sånne små frisørbiler, og så skal jeg komme her i min svære tyske panservogn. Nei, det blir bare frekt. Sier mannen som kjører lastebil time etter time. Ronny, like sikkert som at det vår, så dukker det opp saker på norske nettaviser om treningstights. Ja. Noen av sakene handler jo rett og slett om hvilke treningstights som best når du faktisk trener. Men den saken som kommer hver eneste vår andre situasjoner å bruke treningstights i. Det er helt... Det her irriterer meg sånn helt seriøst. Fordi at klikk.no hadde skrevet en artikkel om det var greit eller ikke å bruke treningstights på jobb. Og Nei, men det er jo ingen som vil se en sånn bollemus på turne imellom møterom og kafeteriet. Og så, ja, det er upassende å feire på jobb da, med ikke noe mer enn et stretchlaken trøkt opp gjennom rumpa. Altså, det er upassende. Uansett om du er Triana Iglesias eller Erna Solberg, så bare ikke bruk det. Det heter treningstights av en grunn. Kjøp deg bukse. Skjerp deg. Nå nevner du bare kvinner, Ronny. Kan menn gå med treningstights på jobb? Ja, det er lov. Nei, men jeg har ikke treningstights på min på Stjørdal. Det går jo ikke. Nei. Jeg kan love deg at i Oslo så har de det. Oslo så har de det, ja. Ja. Men da har jeg ikke sett det, ja. Og de er ikke så... Nei, men, og de er heller ikke så selektive med hvor de velger å bruke det. Nei, men det... Da er jeg litt bedre med bollemus enn sånn dongrepung. Eller blir jo ikke dongrepung, det blir jo mer tightspung. Ja. Treningstidspunkt. Så da, det er vi også mot. Ja, det er veldig mot. Ja. Så da, nei til begge kjønn. Kjønn til ikke bukse. Ronny, er det noe annet du har merket deg i uka som har gått? Vi, innimellom så har vi en latte podcast hvor vi ikke snakker om Donald Trump. Det skjer ikke ofte. Har du lyst til å dele litt om ditt syn på mannen med oss mot slutten? Jeg synes det bare er en herlig fyr, jeg. Ja. Absolutt. Jeg synes de kunne kanskje fått leka seg på en litt annen plattform, men utenom det er veldig fargerik type som gjør aviser litt artigere å lese. Men hva tenker du om meningen hans? Altså, nå, det siste døgnet har vært et veldig spesielt døgn. Han har vært ute og sagt veldig mye rart, og altså rarere enn det han vanligvis gjør, og da blir det ekstremt rart. Han er jo ikke nødvendigvis en mann som for hverken kvinner eller likestilling eller selvbestemmelse. Men det blir litt det samme som når Hans Rotmo er rasistisk. Altså, du kan ikke ta han seriøst. Altså, la han hele bare... Det har kommet så mye nå at det bare... Håper at det er tid her bare går forbi, og så går han tilbake til å gi folk sparken på TV. Tror du Donald Trump får verdens mektigste jobb? Nei. Nei. Jeg håper på å ha vært kjempeartig. Du kan liksom ikke gått... seriøst mene det. Og gått liksom fra Obama, som virker som verdens beste fyr, og så går vi over til dere Ompa, ikke dem heter det? Dere han oransjen fra Charlie og sjokoladefabrikken. Kanskje. Ja. I hvert fall fra Obama til Ompa. Nei,
tidlig på morgenen da. Ja, det tidlig på morgenen. Nei, du jo komiker tross alt. Og skal på scenen på latter I helgen. Ja. Ja. Sorry mamma heter showet til Ronny som han rundt omkring med, så folk får egentlig bare finne ut om de, du I nærheten av der de bor. Ja. Og komme og se og høre deg. Eller på latter nå I helgen, fredag og lørdag. Det har vært veldig hyggelig å ha deg her, Ronny. Veldig hyggelig at jeg fikk komme. Selv om jeg ikke så glad I at du liker Donald Trump, så må du gjerne komme tilbake. Ja, det hyggelig. Og så ro litt ned med den lastebilkjøringen. Jeg skal prøve å ro ned litt. Ja. Takk skal du ha. Takk for I dag.